Hva er det? Hallo! Hei! Hva går det? Det går bra. Litt og tillit. Ja, ja, må tillit. Nei, jeg tror jeg glemte. Nei, altså du ute og triller liket ditt, se. Jeg har fått en ny button som er til mitt eget parti da, så da må jeg ut og lufte arbeidet partiet ditt.